Spellemannsprisen 1982 i klassen for jazz går til Knut Risnes. Gratulerer, Knut. Takk for det. Kanskje vi med en gang skal nevne hvem dine medmusikanter er? Det er på trommer Jon Christensen, Dag Arnesen på piano, Bjørn Kjellmyr på bass. Ja, nå sies det... Ja, en stor applaus for dem. Nå sies det i norske jazzkretser at om ikke Knut Risnes var en sånn beskjeden fyr, så skulle han vært et verdensnavn i dag. Det å få deg til å si noe pent om deg selv, det har jeg nå funnet ut er omtrent umulig, så jeg skal sitere juryen litt, så vi får det sagt like godt. Og det de blant annet sier, er at du i en årrekke har satt preg, ditt personlige preg, på utallige andre artisters plater, så vel innenfor jazz som for andre stilarter, og at den platen dere nå har laget holder en åpen port mot tradisjonen, jazztradisjonen og norsk musikktradisjon. Er det så at dere blander at det også er tradisjonelle norske musikkelementer i det dere gjør? Ja, vi har nærmest stjålet et par temaer fra norsk folkemusikk, men vi har jo ingen, vi har ingen pretensjoner med å lage noe folkemusikk. Vi bruker det som utgangspunkt for jazzimprovisasjoner. Ja, og det dere skal improvisere over i dag, det er i hvert fall ikke norsk, jazz, norsk folkemusikk? Nei, det er en afrikansk melodi, skrevet av Miriam Makeba, Liva Vetsi. Varsågod.